Hei bitches, velkommen tilbake. I dag videoen som dere alle har ventet på. En video som jeg har funnet på helt selv. Veldig originalt å gjøre dette. Det er mange av dere som har lyst til at jeg skal gjøre dette til min 2000 spesial. Men så tenkte jeg at jeg har lyst til å gjøre litt mer unike ting på den 2000 spesialen. Så derfor så valgte jeg å ikke vente med dette til det. Da tok jeg heller det nå, siden det var så mange som hadde lyst til at jeg skulle gjøre det. Dette kommer ikke til å gå. Dette har jeg prøvd på helt siden det ble populært å gjøre. Jeg har sikkert prøvd det 8 ganger, men jeg har ikke greid det en eneste gang. Så hvis jeg greier det nå, da vet jeg ikke hvor jeg skal gjøre meg, rett og slett. Men i hvert fall, i dag det på tide å lage litt slim. Jeg har så lave forventninger til meg selv at jeg ikke engang har kjøpt noe glitter eller farge eller whatsoever. Fordi at jeg har tenkt at så langt kommer vi ikke til å komme. Men hvis vi kommer så langt, så skal jeg bruke litt av mine highlightere, tenkte jeg, for å gjøre det litt unikt. Og jeg har akkurat fått en melding av en av dere som sier at livet mitt ikke kommer til å fungere. Så det setter jeg også pris på. Så her har vi bollen med det som jeg har valgt. Og jeg vet at det er sikkert mange av dere, hva kaller dere dere? Slim-creator, slimlagre. Som kommer til å vri dere håret når dere ser hva jeg har, for jeg er sikkert med noe feil. Vi har linsevann, multipurpose lens solution. Hva satt den her da? Så ser det et staselig ut. Setting Care Pure Delicate. Den her er jeg litt usikker på om den kommer til å fungere, men det var det eneste som jeg hadde. Og så GIF Universal. Og så dette skolelimet. Nå, dere har ikke noe tro på det limet her. Jeg er enig, jeg har ikke noe tro på noe av det her. Jeg har i tillegg denne bollen her, som jeg holdt på å miste. Og så har vi en gullgaffel. Hva som gold, honey. Forresten, la oss snakke om slim bare i et fort lite sekund. På barneskolen som jeg jobber på, så er det her en stor bedrift. De tjener sikkert mer enn det jeg gjør av å selge slim på skolen. Det er små førsteklassinger som lager slim og har med seg burker av dette på skolen og selger ut, liksom som drugs, liksom. Jeg er så redd, jeg har så lyst til å greie det. Ok, kanskje jeg skal hente en skje, i stedet? Jeg henter en skje. Ok, jeg tar bare halvparten av limet først. Fordi jeg er såpass redd. Så cirka like mye barberskum. Dette tror jeg ikke er riktig barberskum, ikke sant? Det er ikke det. Men nå begynner den å bli skummet i hvert fall, så det får bare være. Jeg har ikke troa! Jeg har ikke troa på meg selv, ok. Nå skal vi helle opp i linsevæske også. Her er liksom det som skal gjøre det om til slim. Og det her er liksom det som har skjedd når folk har tatt i, så bare, nå begynner det å bli slim. Jeg kanskje til, Så dere det? Ok, nå begynner den å ikke bli til slim, den begynner å bli klumpete. Hvorfor kan ikke jeg være like talentfull som 6-åringen her på barneskolen min? Det lurer jeg på. Ok, nå prøver vi med litt sånn GIF. Den er ikke på. Jeg sa at jeg ikke greide å lage slim. Det ser ut som en bolle med cottage cheese, faktisk. Vet du hva det ikke ser ut som? Slim. Ok, det var vårt første forsøk. Nå skal vi nemlig prøve en gang til. Nå har vi limen. Skal vi ta uten barberskum denne gangen. Tar vi bare opp i linsevann. Ja, vet du hva det ble? Ikke noe. Vet du hva? Men vi har ikke tatt på siste ingrediensen enda. Jeg tror ikke at det kommer til å gjøre noe forskjell. Følg med nå, folkens. Jeg tør ikke å røre noe med, fordi det ser veldig ut som det kommer til å fungere. Oh my god! Oh my god! Oh my god, jeg greide meg ikke slim, men jeg skulle bli så følelse. Åh, ja, det fungerer, folkens!
hjärta! Okej, jag hade trott att det skulle kännas lite annorlunda utan det. Okej, så vi prövar en gång till. Nu vet vi att GIF är inte något du ska ködda med. GIF är något som faktiskt fungerar. Du måste vara lite försiktig. Så bara... Vad är det jag driver med egentligen? Jag tror akkurat att det gick upp på mig vad jag egentligen sitter och gör. Kan någon hjälpa mig? Du säger... Det är inte slim. Är det slim? Nej, det är inte slim. Det här är cottage cheese. Men vi ska pröva en gång till. Do this. Linsevann. Så gick. Ah. Slim. Oj. Och nu är det lim över hela soffan min. Det är så jag inte får nå. Tuller dere? Så dere det? Så här är det då vi det vi har igen. Det är liksom bara något tull. Det här är bara något tull, det är inte något slim engang. Vad är det jag kan tillföra? Oh! Vad är det jag kan tillföra den? Det är bara sån här. Och så är det allt. Efter att jag har hållit på med den en stund så ser den egentligen väldigt fin ut. Det som får mig till att tro att jag inte har grejat det. När jag sträcker den så knäcker den. Når du finner på et rim uten å prøve. Ser du? Den er ikke tøylig eller bøylig. Men jeg følte at det her var veldig nærme da. Men det er veldig gøy å holde på med. Jeg føler at jeg har gjort noe bra i dag. Oh my god, nå trodde jeg at den... Det ansiktsuttrykket dere så nå, det var sånn der nesten kjempeglad uttrykk. Oh my god, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Ja! Men hvorfor går den an å bli tøyd så mye sånn, og ikke bare sånn? Hva er det jeg har gjort feil? Kan noen forklare meg det? Jeg skjønner at jeg har gjort noe feil, men jeg synes faktisk den er veldig morsom å leke med. Det verste er at det som dere så nå, var meg som prøvde å se. Fysisk se inni slimet hva den mangler. For det er kunnskapene jeg tror at jeg har da. Men hvis jeg gjør sånn her, se så fin det. Se så blank og fin! I wanna know what love is. I want you to show me. Ser den sånn, så synes jeg den ser utrolig ren ut. Og den føles veldig myk og deilig. Det eneste er, når man drar den, så blir den ikke dratt. Så det var alt jeg hadde for denne uken. Jeg håper virkelig dere likte videoen på mitt halvveis vellykka prosjekt med slim. Nei! Nei, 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 oh, nei! Nå ble den håret der. Uansett, jeg håper dere likte denne videoen. Hvis du gjorde, vær så snill og like og kommenter og abonner. Fordi her er det party hver eneste torsdag, og det har du ikke lyst til å gå glipp av. Og...